Hvordan har du forberedt deg til Birken? Nei, jeg har gått masse på ski. Det har vært så fin vinter, så jeg har sikkert gått 50 skiturer. Så jeg har trent ganske jevnt, faktisk. Så nå er jeg veldig spent, da, for det er veldig kaldt. Så jeg håper at det ikke blir for kaldt når jeg skal begynne å gå i motbakkeren, men jeg satser på at det går bra. Har du gått Birken før? Ja, det er fjerde gangen at jeg går. Hva er det som motiverer deg til å gå så mange ganger? Nei, jeg synes det er kjempefint å gå her, og så er det et treningsmål. Da. Egentlig så holder jeg på med sykling, da, men må ha noe å holde på med om vinteren, og da er det Birken er kjempebra mål å ha. Da. Hvordan tror du turen over fjellet blir? Den tror jeg blir kjempefin. Det er jo kjempesol, så bare vi får noen færre minusgrader, så blir det her en kjempetur. Hva er ambisjonene dine for årets renn? Mellom 5 og 5,5 time. Har du gått Birken før? Ja. Hvor mange ganger? Jeg tror det er 7. gangen jeg skal gå nå, så jeg har gått 6. Har du med deg noen heia-gjeng på turen over fjellet i løypa? Kanskje en bort på Sjusjøen, eller et par som jeg kjenner, men det er kanskje en del andre som jeg kanskje drar kjensel på. Hvilken del av løypa tror du blir tøffest i dag? Nei, altså, jeg tror ikke det er noe spesielt. Det er å finne liksom et jevnt tempo, altså gå for seg selv. Det er liksom mitt mål. Jeg synes det er et veldig fint arrangement. Liksom Birken er liksom en sånn treningsmål. Så være med på det her med tripperne og løpinga og syklinga. Så det setter jeg pris på. Så er det å liksom presse seg selv litt rann av. Hvordan har du forberedt deg til Birken? Du, jeg har ikke forberedt meg noe særlig egentlig. Jeg meldte meg på i går. Så det var litt sånn impulshandling egentlig. Så ikke veldig godt forberedt. Hva var det som fikk deg til å melde deg på da? Nei, i all hovedsak værmeldingen egentlig. For det var så innmari fint vær, så da tenkte jeg at da måtte jeg ta en impulstur, rett og slett. Men har du noen mål eller ambisjoner for turen? Nei, jeg tenkte at jeg bare skulle ta det som en tur, egentlig, sammen med en kollega, og så tar vi det derfra. Hvordan tror du turen over fjellet blir? Du, jeg tror det blir veldig fint, men jeg håper det ikke blir så veldig kaldt. Det er vel det jeg er mest redd for, egentlig. Men hvordan vil du beskrive Birken som du har opplevd til nå? Nei, forløpig så er det veldig bra. Jeg har gått Birkebeineren både på ski tidligere og også syklet, sånn at jeg vet at arrangementene er veldig gode og veldig morsomme. Og det var litt derfor jeg meldte meg på i går også. Så da kunne jeg ikke la muligheten gå fra meg når det var så flott vær i tillegg. Har dere vært med på Birken før? Nei, det er første gang i år. Jeg var påmeldt når det ble avlyst et eller annet år, så jeg har vært påmeldt i hvert fall. Hva var det som fikk dere til å melde dere på Birken i år? Nei, hva var det? Det var nyttårsforsett, ja. Prøvde planlagt å gå litt på ski og trene litt, og da var det fint å ha et mål. Hva er det som har motivert dere til å melde dere på da? Utenom bare det at det var et nyttårsforsett? Det er jo litt kult å si at man har gått Birken da. Så det er kanskje mest det. Så gjort det en gang, så kan jeg skryte av det i hvert fall. Men hvordan tror dere at turen over fjellet blir? Jeg tror det blir brutalt å begynne med. Og så får vi se om det er noe mer krefter igjen når vi kommer på toppen. Tusen takk for intervjuet, og lykke til begge to. Takk.